Selv om Peru har vært et eget land i mange år, så lever fortsatt mange Quechua-familier i fattigdom. Sånn som familien til Marco fattig. Foreldrene hans må jobbe hardt for å tjene nok penger til mat og klær, skolebøger, medisiner og andre ting som familien trenger. Marco sine foreldre borte hele uker om gangen. De blir hentet hver mandagsmorgen og tilbake lørdagskveld. De jobber med veiarbeid i en annen by. Dette var den eneste jobben de klarte å få, for hverken mor eller faren har gått på skole eller fått seg utdanning. Siden Marco bare 6 år gammel, må noen passe på han. Det gjør bestemor. Hun kanskje verdens beste bestemor, for hun passer på Marco og 4 andre barnebarn i samme situasjon. Altså barn som uten foreldre hele uka. Alle barnebarna bor i foreldrenes hus, og bestemor går fra barnebarn til barnebarn, fra hus til hus, hver dag. Hun lager mat, vasker klær, snakker med barna, og hjelper dem med leksene. I dag har bestemor med seg Marco, sitt søskenbarn. Hun heter Lucia. Marco og Lucia bestevenner. De liker godt å leke sammen. Marco har ikke så mange leker. Han har bare en liten bil og en gul gravemaskin. Marco liker de veldig godt. Lucia også. Men hun liker kanskje enda bedre å leke med Marco, sin katt. Mange Quechua-familier en sånn situasjon som familien til Marco og Lucia. Foreldrene sliter ofte med å få jobb fordi de slutter på skolen etter bare noen få år. Det ikke så lurt å slutte på skolen, men de forstod ikke hva læreren sa fordi læreren snakket spansk. Og de snakket kun Quechua. Og disse to språkene ligger ikke på hverandre i det hele tatt. Marco har veldig lyst til å vise hvordan han bor, og Lucia vil være med. Kom, her inne er kjøkkenet. Vi har 2 steder hvor bestemor lager mat. Her koker ting med å lage bål i ovnen. Da må vi bruke 4 stykker. De har ikke jeg lov til å tenne på siden jeg så liten. Min favorittrett bønnegryta. Og så stekt svin, og så... Eller egentlig er all mat min favorittmat. På denne kokeplata kan bestemor lage mat med gass, hvis vi ikke har nok tørr ved. Hun bruker vann fra baljen her når vi skal koke opp vann eller lage mat. Badet vårt utendørs. Her vasker vi hendene våre, og om morgenen vasker vi ansiktet mitt her før skolen, og pusser tennene. Vi har ikke dusj eller badekar, så når vi skal vaske hele kroppen, fyller vi bøtter opp med vann, og heller den over oss. Da bruker vi godt med sjampo og såpe. Bak døra der do. Det er ikke sånn do med vann i, men en sånn do med hål i bakken. Vi skal nå bli kjent med en jenta som heter Kristina. Hun bor i en annen fjellandsby, ikke så langt fra Marco. Hei, jeg heter Kristina. Jeg 11 år gammel. Jeg bor oppe i fjellet og i et hus sammen med mor, far og søsteren min. Jeg og min familie er Quechua. Mor er ikke akkurat her nå, hun er ute på åkeren og plukker kaffebær. Jeg sover her i senga mi med lamateppe. Det er godt når det er kaldt på vinteren, for det er av ull. Når jeg har våknet, står jeg opp og går og vasker ansiktet mitt. Her tar vi også oppvasken og pusser tenner og vasker kroppen. Hey, boo!
Hei igjen! Her kommer to nye ord for å komme fram til den hemmelige beskjeden. Det første ordet har 9 bokstaver. Foreldrene til Marco er ofte borte i flere dager i strekk på jobb. Hva er det de jobber med? Det andre ordet har 5 bokstaver, og spørsmålet er: Hva var det foreldrene til Marco ikke fikk gå på da de var barn?